Hallo, Luken, og hjertelig velkommen til ny mandagsshow. En mandagsshow er tilbake etter en litt lang sommerferie. Så da er jeg tilbake igjen. I dag så skal vi faktisk ha en unboxing. Jeg var i Oslo og har vært på skjølpejakt, og også på Mysen. Så tok jeg anledning til å stikke innom Neo Tokyo mens jeg ventet på buss for tog, som kjører til Jaren. Og da kjøpte jeg denne her. Det er den nye utvidelsen til det nye settet til Pokémon Bildkort, Shrouded Fable, som inneholder de tre som har med de tre lojale tre å gjøre da. Så det er mye kult her. Så skal vi se her. Vi får bare ta den opp. Det er tre booster packs, så man vet aldri hva jeg kan få, ikke sant? Der, ja. Yes, ikke dårlig. Og så er det også i tillegg en sånn redeem card som jeg kan ta som jeg skal bruke når jeg skal løse det inn på min TCG Live. Skal det. Alright, da tror vi bare setter i gang med det første kortet som jeg har som vises frem. Det er, skal vi se. Det er Petorant. Den har en ability som, det er litt vanskelig å si. Men den har en ability som heter Toxic Subjugation. Det står, as long as this Pokemon is in active spot, put 5 more damage counters on the opponent's poison Pokemon during Pokemon checkup. Ja, den har også i hver runde da, så med denne abilityen, hvis motstanderen er forgiftet, så kan man putte 5 damage counters på denne motstanderen til Pokemon som er forgiftet. Og så har den Poison Chain-angrepet da, som tar 10 damage, og motstanderen vil bli forgiftet. Ja, during the opponent's next turn, det er Pokemon can retreat. Wow. En veldig bra kort faktisk, så kort å bruke. Yes, skal vi se. Jeg skal bare rydde litt her. Da er det på tide å pakke ut den første booster-packen. Sånn. Skal vi se. Ok, da setter vi i gang. Her har vi One Energy, Beware, og så har vi Houndour, Seedra, så har vi Eevee, nice, Iron Moth, yes, jeg har jo 5 stykker av denne, ja. Så har vi Cassiopeia, Cassiopeia, hva er det hun kan? You can use this card only when it's the last card in my hand. Ok. Så har vi Sylveon. Wow, det er nice. Så har vi Meowth. Inkay. Og Dustwar. Den er bra. Ok. Ja, den er den siste da. Den er ikke verst. Curse Blast. Wow. Den er veldig kul altså. Ikke verst, ikke verst. Ja, ja. Ja, ok. Ja, den nye vinner er ikke så aller verst. Jeg bare tenker på de angrepene. Ja, det var det første. Så nå skal vi ta en titt på pakke nummer to. Ok, da setter vi i gang med nummer to. Her har vi Electric Energy, Meowth, Horsey, Fracture, Sneasel, Kyurem, oi. Jeg får se. Plasma Bane,
Wow, ok. Ikke verst. Night Stretcher, det Pokémon item. Put a Pokémon or basic energy card from discard pile into your hand. Ja, den der er jo veldig gøy da. Oi, I will tall. Ja. Koopacha. Koopacha. Ja. Enda Kyurem. Ikke verst. Er det bare en igjen? Zoroark. Ja. Ikke verst, ikke verst. Skal vi se. Ja. Jeg fikk to Kyurem på... Jeg fikk hele to Kyurem på en og samme booster pack. Det er ikke dårlig, altså. Ikke dårlig. Skal vi se. Skal vi se på hvordan det siste er. Skal vi se. Ok, da tar jeg med Dark Energy. Det er hologramma. Fracture. Sneasel. Vorum. Axew. Åja, Biting Butchie. Ja, det der har jeg hørt om. Attacks used by the poison Pokemon discard attached to do 40 more damage to your opponent. Ja. Ja, det er sånn ekstra. Hvis min Pokemon er forgiftet, så kan jeg attache den da, og så kan gjøre angrepene 40 mer skade. Da har vi Galvantula. Powerglass. Hva er det for noe? At the end of your turn, after you attack, if the Pokemon discard attached to you is in active spot, you attach a basic energy card from a discard pile to it. Ja, den er gøy. Så har vi Drowsy. Her er det igjen. Haxorus! Nå er hele Axio-revolusjonslinjen jo. Ok, hva var den siste? Tapu Bulu. Ja. Ikke verst. Ja, men nå har jeg fått, skal vi se, jeg må bare titte litt her. Ja, oi, den er kraftig. Ja, jeg har fått Fracture, Axew og Haxorus, så det er jo veldig bra. Ok, det var de kortene som jeg har fått, så mange kule kort. Det er mange kule kort som jeg kan ha bruk for. Men nå skal jeg løse ut disse kortene her, så da kan vi bare stikke innom Pokémon Digi Life, og så får vi sjekke objektivene. Ja, nå har jeg faktisk skannet de kodene, så nå skal vi se hva jeg får nå. Skal vi se, her har vi Petcherunt. La oss se hva jeg får. Beware. Eevee, Powerglass, Zubat, Warroom, og Zoroark. Og så neste. Meowth, Joltik, Night Stretcher, Sylveon, Warroom, og Koopacha. Og så siste. Flamme Energy, Beware, Hypno, Krogunk, Cresselia, og Tapu Bulu. Ja. Det er identisk på de kortene som jeg har fått i real life. Ja. Men da tror jeg vi får det unna her, så kanskje jeg kan ha brukt for de kortene her, kanskje? Jeg vet ikke. Ja. Ja, det kan hende at jeg har brukt for de kortene før eller siden, da, så... Ja, vi får se. Men da tror jeg får bare dunne her, folkens, så tusen takk for at du så på Mandagshow, der jeg
da jeg unboxet Pokémon-kort fra Shrouded Fable. Og trykk like, abonner hvis du er ny, og så ses vi til en ny video. Ha det bra!